Så når du snakker sånn, men du tenker sånn edru, det skremmer meg litt, liksom. Jeg har ikke noe å leve for, bro. Så dø da, faen! Kom, sett deg, faen. Skulle du få, du sto der som om du ventet på en stående applaus, jo. Entrés. Men du vet, altså, i skikkelig program så har man entré. Så kommer man inn og så er det sånn musikk. Maja, du er jo kjent fra Paradise Hotel, og du er kjent som årskjendistrener. Ok. Fordi du trener med Abu. Du har jo Abu inn i fuckboy-trening. As we speak. Det er sant. Jeg trodde det var et program som ble filmet som het From Fatboy to Fuckboy. Det hadde vært jævlig bra TV, ass. Men det er spørsmålet vårt, da. Fordi vi har sett mye på Instagrammet til Abu, og Abu bare sånn, jeg har jo trenet med Majos, gutta. Og det som skjer er at jeg ser jo bare står og tar bilder. Ja. Vær ærlig med oss. Hvor ofte trener han faktisk når han er på trening med deg? Han trener, men vi har... Men! Hør da, det er kjempeviktig, fordi vi bruker dobbelt så lang tid på treningsøkten fordi vi driver med telefonen mens vi trener. Og folk skjønner det ikke. Vi har det dritkult. Altså, det er høydepunktet ved dagen er å trene med Abu. Seriøst? Ja, du skulle ønske du var han, du. Jeg tror du er ganske slask, jeg. Jeg er dritslask? Ja. Du kan ikke... Og så sitter du der og klandrer Abu. Han karen kommer seg på trening hver dag i hvert fall. Ja. Det er ingen av oss i hvert fall, sier det sånn. Men du bør trene opp kroppen din. Kanskje vi skal bytte litt rolle. Og så, du passer jo inn i det programmet. Ja, men det passer inn. Det er bra, bra segway. Fordi vi har en liten aktivitet i dag. Aktivitet? Logo, Majos Punani-sko. Hva faen er det du holder på med det? Jeg finner en ledig side. Ok. Så du er her egentlig i dag for at vi må finne ut mer effektive måter for meg å plukke opp damer. Så Majo skal nå gi meg 5 av sine beste råd når det gjelder å finne damer. Du er pen, altså. Jeg kommer ikke over hvor pen du er nå. Du er litt freaky. Se på tennene dine. Når han ser deg. Hvite tenner. Du lukter godt. Wow. Bare slapp av, Anders. La meg bare, okay. La meg bare forklare av publikum. Jeg blir ukomfortabel. Jeg sitter her borte og er ukomfortabel, liksom. Det er liksom faden din. Jeg er helt immaculate, skjønner jeg med. Nei, men jeg kødde ikke. Hvis dere tror jeg gjør det her på kameraene, så er det 10% bare, fordi 90% av det er 100% ekte. Really, nigga? Det var ikke sånn. Ok, Majo, gi meg tips nummer 1. Du skal først lette Tinderen din, ass. This motherfucker. Bare lukke blokken. Er det en issue for folk i dag? Jeg skjønner ikke. Hva er greia med Tinder? Det er så lavmål. Ok, du har... Ok, ja, nummer 1. Det er derfor han har den, for det er så chill for. Slett Tinder. Mm-hmm. Hvorfor? Fordi ingen seriøs dame finner seg i at den personen skal date og være seriøs med å ha Tinder. Ok, stopp. Vi... Screech! Screech! Misforstått oppgave. Misforstått oppgave. Skal ikke du ha en dame? Og han er misforstått oppgave. Åja, oh, skal du bli player? Åja! Yeah. Oh, jeg vil fortsatt at du skal slide i Tinder. Ok. Ja. Jeg vil egentlig, hvis du skal bli så fuckboy som du vil bli, så må du få deg happen og shit i tillegg bare. Nei. Bare alt. Men han skal ikke ha noe av sånne dating-apps. Men han må jo ha det. Nei, jeg har ingenting. Åh, oh, shit, jeg er ikke fuckboy. Jeg går ikke med om du skal til Tinder. Tinder har gitt meg så mye glede. Hvor mye glede da? Hvertfall. 10%? Du kan få 50% av å slette den. Men du er den personen som blir mett på de 10%, du. Jeg tror helt ærlig at Gavan gjør seg mye bedre med Tinder. Hvorfor det? Jeg tror han øker sjansene sine betraktelig. Han er ikke kjendis. Det er ikke sånn at de damene trykker swipe. Nei, men jeg tror de som er på Tinder da, sant? Ja, ok, jeg har en ganske god teori om hvorfor du funker på Tinder. Fordi når man er på Tinder, så er det sånn, det er det samme hele veien. Det er sånn, ja, han duden. Så kommer Galvan, og så er det sånn, jeg har ikke bang en dude som ser litt farlig ut. Er litt ekstra sterk. Sterke gode ord for fight. Åja. Nei, sterk. At du blir sånn, du skiller deg ut i den chipsposen som er Tinder, sant? Du spiser litt vanlig chips, ja, finner sånn, brun, ødelagt, sånn brent greie, så sånn, det er spennende. Du, ja. Og så skuffer det deg, men du har likevel spist den, så du går ut derfra med... Bolig! Ja. Ja. Ok, men jeg tar bort slett Tinder, så... Så du vil ikke slette Tinder? Nei, aldri. Hva er det du liker? Hvordan liker du å presentere deg selv? Liker du å gå inn som en good guy eller fuckboy? Nei, vet du hva? Det har jeg endret på i siste. Ok. Jeg har merket sånn. De gangene jeg prøver å være litt for kul, så skjer det ingenting. Mm-hmm. Men de gangene jeg glemmer at hun dama, at jeg tenker ikke over at jeg digger henne, eller at jeg er keen, og så bare er jeg galvan, og så innser jeg at de blir keenet da. Blir de det? Ja. Når du er der selv? Ja, sant. nei, det var ikke frekt, liksom. Det er så sjokkerende som det høres ut, eller? Ja. Men seriøst? Ja. Ok.
Det er bra, det er positivt. Mener du det? Liker de deg? Det er interessant å vite. Fy faen, det er søppel, ass. Altså, jeg er veldig, men, veldig glad. Men helt ærlig, jeg vet ikke, ass. Fordi jeg er ikke fuckboy, så å spørre de tipsene til meg er litt dumt, men jeg skal prøve så godt jeg kan. Jeg ville sagt at først må du alltid være fresh på håret. Det er kjempeviktig. Mm. Mitt første tips er at du skal finpusse det ansiktet, bort med M-en du har her, line opp skjegget ditt, fade håret, og så har jeg hørt om sånn topic, som er sånn svart pulver som du strør på hodet for at det skal se tykkere ut på håret. Så kjør det. Så tips nummer en, fiks trynet ditt. Men du er kurder, dere er hårette. Har du noen gang måttet børste hår av klokken din for å se hva klokka er? Men hva faen skal du... Neste tips, takk! Ok. Og nummer to er at du må trene mer, ass. Jenter liker gutter som er aktive. Ok! Tips nummer tre! Nei. Du må slutte å legge ut bilder av alle andre og begynne å se litt bedre ut på Instagramen din, ass. Legge ut flere bilder av meg selv? Ja. Legge ut flere selfies? Nei, ikke nødvendigvis. Du kan være ganske heldig med bilder. Ja, men bilder lyver jo. Mm. Så bilder lyver, og det er positivt. Mm. Og du mente ikke meg som en person, men en, sånn generelt, man kan være heldig med bilder. Nei, du var. Du er. Du har et par bilder der jeg er sånn, faen, der var du jævlig heldig. Ok, fett. Mm. Men det vet jo ikke andre, fordi det er sånn som oss gutter, vi blir jo oftest lurt av bildene til jenter. Veldig godt. Så vi håper det går motsatt vei denne gangen da, at jenter blir lurt av deg. Neste! Hvor mange har vi kommet til nå, da? Vi har to igjen. To igjen. Hva skal jeg si, ja? Man, du må kle deg bedre, ass, man. Du er som Abi, du går i joggebukser og sånn, det er ikke innenfor. Fyre. Hvor kjøper du klær? Jeg kjøper Weekday, H&M, ei faen. Det er nettopp det. Billige engledning. Tror du jenta som ser på deg gir faen? Ja, de som har lukket meg har gitt ganske faen. Ja, men da har ikke de vært... Er det mange av de, da? Overraskende mange. Ok, nå skal vi på siste tipset. Mm. Tips nummer 5. Skaff deg en dyr bil. Jeg har ikke lappen. Hvor gammel er du? Visste du det? Det er sånn, det er voter det som kvinner synes er mest usexy. Og ikke har lappen? Menn som ikke har lappen, ja. Ja, du har jo tapt alt da. Jeg har heller ikke lappen. Nå, jeg tror det er et større deg, problem. Du ringer deg, og så sier henne, hei, jeg er alene hjemme. Ta så kom over. Så sier du, ja, vent da, jeg skal bare bestille Uber. Nei, jeg tar bussen. Wow, det er enda verre, altså. Vent, jeg må bare oppdatere kortinformasjonen min på ruterappen. Hvis du bare venter. Jeg har det på høytaler, så ikke si noe. Jeg står midt på bussen, så ikke så bare oppdatere. Åh, nå er det kontroll på bussen. Ja. Sorry, jeg må avbryte telefonseks. Bare vent litt. Jeg begynte å slåss med kontrollere her, da. Sorry, jeg kan ikke. Men ja, jeg stryker kukken min nå. Hva gjør du? Hvorfor har du telefonseks på bussen? Jeg prøver å si. Ny ting i stedet for bil. Ja, det er det jeg prøver. Jeg prøver å se. Han har kledd seg bra, han har finpusset ansiktet sitt, han har trent og har plutselig muskler. Ja. Han skal ikke bare kjøpe seg en dyr ting da, og så bare jenter seg sånn, uff. Og en Rolex-klokke? Rolex, det kan jeg... Kjøp en dyr klokke, og så kan du... Ok, hvis han får seg en dyr klokke, kan han da... Men det er går i et med outfit, altså han skal kle seg bedre. Nei, for jeg sier, bitch, hva er klokka? Ja. Boom. It's fucking time. Altså, hvis du noen gang blir en fuckboy, og jeg får med meg det, faen, da kommer jeg til å le meg her, ass. Men ja, men så, hva er mitt største problem da? Det største problemet ditt er at du er deg selv, mann. Du må endre attituden din. Så du må bli mye softere. Ditt råd til meg er ikke være deg selv. Ja. Men det er jo altså for nei, ikke flest. Nei, ikke vær dusj liksom. Ikke prøv å være så jævlig fet. Prøv jeg å være, prøv å være den snille, koselige Galvan som du er med meg. Det her er ikke den fitta som du er med Abu. Problemet her er at det er flere folk som tror at jeg er liksom påtatt som den jeg er på showet. Jeg er jo meg selv 100%. Er du det? Jeg er ingen... Ja. Det er ikke noe forskjell på den jeg er på showet her, enn den jeg er i vanlig. Grunnen for at jeg er snill mot deg, for jeg liker deg veldig godt. Okay. Jeg synes du er kjempesnill. Lik meg, men uten å ta på meg. Fordi, bare se hva som... Altså, om det er lapper i det håret der, som må hoppe over. Så Mario er den snillste personen jeg kjenner. Ok. Men ja. Chill. Så hva er det femte? Kom igjen, gi meg det femte fucking råd da. Jeg mener det. Bli mer soft. Bli mer soft. Yeah. Bli hyggelig. Ja, hyggelig. Sånn helt... Du vet når du er hvite Galvan. Problem. Sånn som du er når du er hvite Galvan. Hei sånn? Ja, når du er på opptak for et produksjonsselskap der alle er hvite. Ja, eller når du skal på jobbintervju. Ja. Til drømmejobben din, som bare vil representere deg, ikke sant, på den beste muligheten. Nei, men har dere vært på hytta i helgen, eller? Ja, nei, du vet hva, det var, før jeg var helt nydelig. Det var pudder. Du fikk
fikser det. Ja, ja. Til og med jeg som jobber på skole snakker ikke sånn. Dette gjør han hele tiden. Åja, du fikser det. Åja, han gjør det kjempe mye. Men da har du jo god trening da, bro. Så du mener på at hvis jeg går bort en dame på, i beste scenetid på blå, og bare, hei sånn, jeg bare lurer på om den fortreffelige vaginaen din kunne hatt... Åja, men du skal aldri gå rett. Du skal ikke gå rett. Åja, åja. Bro, du blander. Du kan si... for eksempel ta sånn, ja, kunne jeg by deg på en drink? Du tenker med hodet nede før du tenker med hodet oppe. Ja. Det er et problem. Yes. Ok, hvis du absolutt må gå da, så vil jeg heller kanskje råde deg til å gå for den der hvite approachen. Mm. Framfor sånn, hei hore, skal vi knulle? Nei! Og så trykker du på voldsalarmen sin, sant? Nå drikker jo ikke jeg da, men jeg har sett liksom sånn kjendiskompiser av meg som drikker. Så går dem, og så er det, det avhenger veldig mye av hvor mye alkoholinntak har vært den dagen da. Og hvis de er drita følge, så går de rett på sak, bare, ja, skal jeg bli med deg hjem, eller skal du bli med meg? Ok. Ja, enten så prøver vi eller ikke. Ja. Så når du snakker sånn, men du tenker sånn edru, det skremmer meg litt liksom. Jeg har ikke noe å leve for, bro. Så dø da, faen!